guys, YouTube. Da er vi tilbake igjen. Video nummer 2 med Yuki. Så jeg har ikke sett første videoen av dette. Vi filmet den forrige videoen i går. Så nå er vi allerede i gang med økt nummer 2. Så da skal jeg trene pull. Så nå sitter jeg der. Klokken er 7 på kvelden ja, nå. Så i dag blir det stimfri PVO. Jeg vil ikke ta koffein så sent. Da sliter jeg med å sove. Og når vi snakker om søvn. Jeg ble så irritert i natt. Jeg har nesten ikke sovet i det hele tatt. Det var varmt. Jeg bare ligger våken og bare sånn. Ok, så går jeg inn i stuen, prøver å ligge på sofaen, får ikke sove der heller. Det tror jeg har sovet kanskje 3 timer sammenlagt, men jeg satser på at det blir en bra økt. Jeg hadde en høy innvei i dag, 87,8. Så det er greit. Så nå bare drikker jeg denne shady spygrønne PRO-en her. Håper dere er klar for en nice pull-up. Jeg har jo 2 ryggøkter i uken. Den ene er strakmark, den er ikke strakmark. Så da skal vi bare sånn, jeg kaller dette for kosepull det. Så gjør litt. Lat rows. Skal ha flex machine row. Og nedtrekk som bicep. Og gå for serien underveis, så blir det spennende. Så da, snakker vi underveis jeg. Jeg gjør bare samme som i forrige video. 3 oppvarmingssett. Siden det er rygg og biceps, så trenger jeg kun oppvarmingssett på denne øvelsen her. Så er jeg god og varm til alle sammen. Så da blir det 1 plate, 2 plater, 2,5 plate, og så kjører jeg arbeidssettet. Forrige uke hadde jeg 49,8 kilo. Nå er det 52,1 da. På grunn av det pounds, hadde det vært vanlige vektskiver, så hadde det vært 50 kilo. Men siden det pounds, så er det 20,4, 11,3. Så da blir det 52,1. På backoffen forrige gang, da er det bare 2 20-ere, så da tar jeg pluss 2,5 på hver side. Backoff-setet får ut til at det er 15 reps. Nå er det 2,3 kilometer på hver side. Klarer jeg 13 reps, er det bra, men hvem vet, kanskje jeg klarer 15. Jeg får vise. Så nå har vi gjort noe for lats. Nå har vi noe for øvre del av ryggen. Da har vi denne her flex rowen her. Dere ser det er brystøte. Rett og slett bare for at du skal være mer stabil. Det er lettere å passe på at du faktisk bruker øvre del av ryggen. Hvis du gjør en roing med stang, så har du ikke brystøten. Du er mindre stabil. Kanskje korsryggen begynner å feile før øvre del av ryggen. Så derfor liker jeg å ha roøvelser med brystøte. Du er mer stabil og kan ta øvre del av ryggen til nærmere nok failure. Ja, nå blir det veldig enkelt. Jeg skal bare ha 4 20-ere. 2 på hver side. Der ja. Klær godt i ørene. Klarer dere å tippe hva jeg skal gjøre her? Et toppset, backoffset, men jeg har rest pause på backoffsetet. Forrige uke så klarte jeg 7 reps med den vekten jeg har nå. Så klarer jeg 8 eller 9 nå, så er jeg dritfornøyd. Jeg jobber med bare opp til toppen av rep rangen. Klarer jeg det, så øker jeg vekten. Så det vil si når jeg klarer 10 reps med denne vekten, da øker jeg neste gang. Dette er det verste, det er det å strappe seg fast og så komme seg inn igjen i maskinen. Yes. 8 reps var bedre enn forrige uke. Siste rappen var litt sånn tvilsom, fortsatt bedre da. Men dere så hvor treik den siste gikk. Typisk tegn på at du pusher hardt nok da. Jeg er så mye mer effektiv på å trene nå når jeg er med Yuki som filmer. Nå har jeg glemt å fylle vann i dag også. Nå går jeg bare bort og fikser noe EAAs. Så jeg har noe godt å drikke på økten. Den er dritgod. Det er Robin sin, men han bruker han aldri, så jeg bare låner litt av han. Dette er det shady kjøkkenet vårt. Det er masse fluer her inne, og hvis mattilsynet hadde vært her, hadde det vært en krise. Det er sånn, jeg kan vise, jeg har jo alle post-workouten min, Coco Pops, Frosties, airfryer og sånn. Det er 2 airfryere faktisk, det er gul. Altså, se der, se. Skjønner du hva jeg mener? Det er krise. Det er gale. Da er det backoff-setet, 10-15, og så er det rest pause etter det.
Den her er jævlig drit av rest pause på, for det er så stress å komme til den. Så jeg må liksom slippe vekten, vente 15 sekunder, og så ta 3 reps til, cirka. Men nå må jeg strappe meg opp på nytt igjen. Så. 15 sekunder pause. Prøver vi. Og så mange reps til vi klarer, og da blir det sånn cirka 3. Brystheten dreper meg. Får ikke pust. Nå skal jeg bare få pusten tilbake. Så skal jeg forklare dere noen tips and tricks og noen cues jeg bruker på denne maskinen. Så nå har vi hatt lats her, vi har hatt overdel av ryggen her. Nå skal vi ha lats igjen her oppe. Har jo hovedfokus på lats når det kommer til rygg. Så da må vi kjøre litt flere øvelser for lats enn for overdel av ryggen. Så da skal vi bort til kabelen. Det som er fint med den øvelsen, den kan dere gjøre hvor som helst. Du trenger bare en benk og en kabel, og det har de fleste gymmer. Så her på Kaliber, sant? Her har vi sånne fine nedtrekksmaskiner, sånn som dette her. De har jeg på den andre ryggøkten, men det gjør jeg ikke på denne. Men for dere vanlige folk som ikke er like bra gym som vi har her, da kan dere gjøre den varianten jeg skal vise dere nå. Det var fantastisk. For en gangs skyld så ligger benken klar. Rett med kabel. Det blir jo ikke bedre enn det. Nå begynner jeg å bli veldig varm. Jeg har god nok. Altså, jeg liker aldri å trene med stringer før jeg har pump, så nå kan jeg ta av pump-coveret. Ja, nå skal jeg ha back-off. Da hadde jeg 35 kilo forrige uke for 12. Men her er det sikkert 33,75 eller et eller annet sånt tull. Skal vi se. Ja, 33,75. Så da må jeg finne en 1,25 kilo skive for å få det likt. Let's go! Tenkte ikke å lete så lenge i dag, heldigvis. Det som er så fucket med denne off-season så langt nå. Jeg har jo 7 måneder igjen med off-season. Nå veier jeg sånn mellom 87,5 og 88. Noen dager veier jeg 88,3, noen dager veier jeg 87,8. Men sånn som når dere ser noen når jeg trener, det er sykt at jeg føler meg ganske fluffy. Jeg føler meg litt sånn ukomfortabel. Og det er så sykt rart å tenke på at jeg er jo det tyngste jeg har vært noensinne. Men det er allikevel, selv om på en måte, jo du ser bra ut, det er bra pump og det er bra trekk, så er det sånn at jeg er sånn, uff. Jeg er ukomfortabel fluffy nå. Dette skal jeg gjøre 7 måneder til og spise så mye mat. Men det er det sånn, du må være litt ukomfortabel for å få de resultatene du vil. Det er liksom en investering i fremtiden, sånn. Så ja. Sånn er det. Ikke så mye fyrt med det. Back off. Det er så chill å ha back off etter, for denne her synes jeg er tung med 8-10 reps. Men når det er 10-15, da er det litt mer chill. Da er det sånn, åh, digg. God pump, ikke så tung på. Det er nice. Hva var det du sa? Nei! Jeg orker ikke at Kristoffer skal gå rundt med mikk og ta opp alt det meg og Maria og alle jentene snakker om. For det kan bli kjentlig. Du, den mikken er for meg, ok? Ikke vær så selvopptatt. Sensational. Oi, det er smalt bra, rett og slett. Ja, tenker jeg jo. Du har en kameramann. Ja, du har en kameramann. Hvem er det som selvstatt er? Vet du hva? Han hjelper meg å lage bra content, ok? Fordi du selvstatt? Nei, fordi at følgerne mine har lyst på... Nei, fordi at følgerne mine har lyst på mer, bedre content. Og da gir jeg det til dem. Du er så generøs. Han er egentlig generøs. Ja, ja, ja. Jeg er generøs, det er det. Han gir meg. Det kommer en hund, dette her. Ta for de fattige. Tenk på alle som ser på noe mens de spiser. Og bare, å, jeg er så glad for at Kristoffer la ut denne videoen mens jeg spiser. De bare mistet matlysten når du begynte å filme meg og Mia. Jeg vet ikke hva jeg skal svare på det. Da går vi vekk fra jenteklubben. Nei! Reverse pec-decken er opptatt. Vi kan egentlig bare kjøre biceps med en gang. Nå blir øvelsesrekket følt litt annerledes. Vanligvis gjør jeg reverse pec-deck først. Nå gjør jeg 2 biceps-øvelser først, men det er ikke krise i det hele tatt. Så nå skal jeg vise dere en veldig kul
bicepsvariant som jeg liker veldig godt. Det jeg gjør nå, jeg gjør helt vanlig biceps curl, fører albuen opp sånn som dette her. Men det som er forskjell er at jeg står og lener meg sånn som dette her. Det er helt fantastisk. Grunnen for at jeg gjør det sånn, er fordi at når jeg sitter, så må jeg holde en manual. Det er veldig tungt å holde den andre. Sett det tar dobbelt så lang tid, for jeg må gjøre annen hver arm. Og mens jeg gjør en rep på denne, så må denne holde vekten. Når jeg gjør dette her, så står jeg bare og gjør meg ferdig med en arm. Så kan den få hvile, så tar jeg andre armen. Det også synes jeg er mye lettere når jeg gjør dette her. Det er mye lettere for meg å unngå å bruke momentum, for jeg står sånn som dette her. Mens når jeg gjør det stående, så er det veldig lett for at jeg begynner å skyve fram albuen og begynner å jukse over kroppen. Men når jeg står sånn, så er det mye lettere for meg personlig å unngå det. Så derfor gjør jeg den sånn som dette her. Nå begynner det å bli tungt, og vi bare ikke jukser med albuen. Der. Rolig ned. Så bytter jeg å si det. Men det er veldig greit. Men du, Robin, ja. Kan du flytte denne litt bort? For se da. Jeg treffer, det er dritirriterende. Åja! Nei, glem det. Nå ser jeg det dum ut. Jeg trodde den var spikret fast sånn som denne. Hvorfor skal du ha vært det? Jeg vet ikke. Jeg har snudd den i hyttet. Jeg vet ikke, jeg bare trodde det. Men takk. Du er flink. Robin, kom her. Hva skal du nå? Åh, det er knøtt! Helvete. Det blir ikke tyngre, da. Bra. Det er målet. Ja, men det er sykt. Altså, det er det som er så gøy. Jeg tror ikke dere skjønner hvor bra dette er. Fordi at Yuki trener på samme gym som meg, og han bor i nærheten. Sant? Fordi at hadde jeg hatt en som skulle filme som bodde i Oslo, da hadde du ikke gått og måtte fortsatt filmet alt selv. Og det hadde ikke hjulpet så mye. Men når du har en som er på samme gym som deg, og så vet hvordan, altså, hvor det er best å filme tanke på maskiner han driver og trener selv, det hjelper så mye. Han vet hvor han skal filme, hva de gode vinklene er, hva jeg liker. Det er, sånn, det er helt gull. Sånn. Nå er det back-off igjen. Da tror jeg skal ha 15 kilo. Det er sånn at når du begynner å nærme deg failure på biceps, og du begynner å gå bittelitt fra med albuen, så ikke det er krise, så lenge du ikke begynner å overdrive og begynner å vri over kroppen og komme fram her. Sånn. Så at albuen kommer bittelitt fram, ikke bekymre dere for det. Nå skal vi ha denne øvelsen her, fin. Denne kan dere gjøre på de fleste gym, med en preacher curl i kabel. Så den må dere teste. Den er dritnice. Begynner jeg bare med å måle opp hvordan jeg skal ha den. Nå kjente jeg at denne var ett hakk for høyt oppe. Det viktigste er bare at jeg... Nå treffer jeg bunnen her. Det går. Litt lenger bak. Nå treffer han akkurat ikke bunnen. Så kan jeg slippe han der. Men nå er bicepsen i gang hele tiden. Her også. Toppset på 10-12. Og så er backoffsetet på 12-20. Her også, for å snike inn litt ekstra volym på biceps, uten at økten blir mye lenger, så har jeg 3 assisted reps. Det kommer jeg til å vise når jeg kommer der. Det er bare når jeg har gått til failure og ikke klarer mer, så hjelper jeg til med motsatt hånd. Og så slipper jeg, går rolig ned, hjelper til 3 ganger. Så igjen, da går du forbi failure fordi at du hjelper med motsatt hånd. Denne her ser sinnssykt bra ut på kamera, når du gjør det spesielt på venstre siden. Men du ser her, du sitter her, presser imot med motsatt hånd, skulderen ser stor ut, bicepsen ser stor ut. Nå skal jeg slå 10 reps. Siste nå. Det blir ikke det.
god damn. Det var heavy i dag, men 10 reps der. Prøvde det på nummer 11, men kom sånn en tiendedel opp av veien. Men it is what it is. Nå tar jeg 3 minutter pause, så kjører jeg back-off-settet på 12-20 reps. Det er sånn, hvis du har IAAs eller intra eller noe sånt, nå har jeg 1 set på en øvelsen, og så en øvelse igjen. Dette er perfekt mengde igjen. Dette skal være drukket opp innen jeg er ferdig. Nå når økten begynner å nærme seg ferdig, da begynner jeg alltid å tenke på post-workout-måltidet mitt. Coco Pops, melk, proteinpulver, det er så digg etter trening. Og det er alltid sånn, digg. Nå må jeg skynde meg ferdig så jeg kan spise det gode måltidet. Derfor det er greit at jeg er fortsatt relativt sulten selv om jeg spiser 4500 kalorier. Og det er egentlig veldig greit, for er det lett for meg å spise, så er det bedre. Men en gang det begynner å bli vanskelig å spise, da begynner jeg å hate livet, for da må jeg force-feede så mye, og det suger. Men ja, heldigvis, jeg har ganske mange triks til jeg kan bruke. Jeg har ikke begynt å drikke kaloriene mine enda, og jeg spiser fortsatt havregryn til frokost, så jeg kan lett begynne å bytte ut frokosten, begynne med shakes og gjøre andre ting for å gjøre det lettere. Og så kan jeg bare hive inn en muffins opp på middagen min hvis jeg vil ha 400 ekstra raske kalorier, enkelt og greit. Så jeg har masse triks til å bruke på bulken foreløpig. Så. Da er det time's up. Det betyr at det er tid for back-off-settet. Nå har jeg 3 assisted reps, så det må jeg ikke glemme. Det er så typisk at jeg hadde glemt det nå siden du filmer. Ok. Jeg tror ikke dere skjønner hvor sykt pump du får av det der. Robin er jævlig så prøv. Jeg synes dette er verre enn rest pause. For på rest pause får du i hvert fall pause i 15 sekunder. Her er det bare fortsatt. Dere ser jo hvor jævlig pumpet jeg er. Åh, det er grusomt. Så nå er det den kjedeligste delen med å trene rygg. Synes jeg alltid, jeg tror alle er enige med meg, det er bakside skulder. Det er dritkjedelig. Det er enten er det reverse pec-tech som vi skal gjøre nå. Eller så er det sånn en enarms kabel-greie. Det er dritkjedelig, men det må gjøres bakside skulder. Det gjør sinnssykt mye med fysikken. Får du bra rear delts, så er det gull. Vi må posere etterpå, i hvert fall. For det er en ting, når du får pump i bakside skulder, det bør... Ja, dere får se, det gjør masse med fysikken. Da er det bare 3 set med et drit her, så er vi ferdig. Takk. Femten reps. 3 kilo mer. Dritfornøyd med det. Forrige uke hadde jeg 3 kilo mindre og 16 reps. Nå er det 3 kilo mer, 15 reps. Så det er gull. Mer vekt og nesten like mange reps. Det jeg synes er så sykt å tenke på, er at da jeg begynte med YouTube for 5 år siden, da begynte jeg å snakke engelsk, satt på rommet mitt, var skikkelig klein, og det å se tilbake på det, og så plutselig nå, for jeg brukte jo 4 år på YouTube for å få 1000 abonnenter. Jeg lastet opp 1 video i uken, fikk 200 views, og nå plutselig, nå sitter vi her, nå har vi med oss Yuki som filmer og hele pakken, og bare se hvor langt du har kommet. Så det viktigste her er, vær konsistent, og hvis du virkelig gjør noe fordi du elsker deg, så kommer du til å lykkes, så lenge du bare virkelig elsker deg, for da kan du holde ut i lengden. Hvis du gjør noe du hater, så er det drit å gjøre det over en lang periode, for da kommer du ikke ut og gidder å gjøre det. Så hvis du virkelig brenner for noe, bare gå all out og vær konsistent, så kommer det til å ordne seg, for folk kommer til å se, og det kommer til å kjenne gjennom at du virkelig elsker det du driver med. Så hvis jeg klarer det, så klarer du det. Jeg vet, det høres sånn teit ut å si, men det er done. Det er bare å gunne på. Men jeg tenker nå, jeg flytter ut til en ny leilighet nå 1. september på Kronstad, i det nye bygget der oppe i 6. etasje. Og da har jo jeg Kronstad, det treningssenteret, i samme bygg. Så jeg tenkte jeg kan begynne å gå på trappemaskinen om morgenen etter frokost, sånn det hjelper meg å bli mer sulten. Og da får jeg opp pulsen og får litt cardio hver dag. Og da får jeg det som en del av morgenrutinen min, så jeg tror jeg skal begynne å gjøre det.
Du vet, hjertet, det er en viktig muskel å trene. Robin, han synes allerede at jeg går for mye. Han sa, du må slutte å gå, du må bare ta ride overalt. Jeg bare, ja, men jeg har jo så mye energi nå. Jeg sitter sånn og tripper og gjør sånn her, så masse sånn hele tiden og bare... Med en gang, altså, med en gang kroppen får mer mat, da begynner jeg å bevege meg mer. Det er bare... Yes. 15 reps på første. 14 på andre. Det er perfekt. For det er sånn, når jeg pusher skikkelig hardt, så klarer jeg ikke 15-15-15. Da skjer det en sånn drop-off, så det er derfor jeg har 10-15 reps. Nå blir det 15-13-11, 15-14-13, sant? Så hvis jeg hadde klart 15-15-15, da er det sånn, ok, i dag har jeg vært en bitch, i dag har jeg ikke pushet hardt nok. Så det er sånn den enkleste tingene for meg å se på om jeg pusher hardt nok eller ikke. Du kan selvfølgelig lure deg selv allikevel, men... Ser du at du gjør like mange reps på hvert sett, med samme vekt, da er det et red flag. Let's go. Da har dere sett hele den enkle og chille ryggøkten. Da er det bare å glede seg til den, mer, altså den andre er mye tyngre. Da er det strakmark først, og Nautilus nedtrekk og T-bar row. Den er helt forferdelig. Men når du gjør strakmark først, da er jeg enda mer sliten. Mens nå, ingen strakmark, da er det kos. Men da går vi og poserer. Så forrige YouTube-video fikk dere se det med bryst- og skulderpump. I dag er det ryggpump, så dere får se forskjellen. Så dere ser allerede har gainet en god del med size nå enn forrige bulk, så er det veldig greit. Men det er sånn for meg, jeg suger. Det er så perfekt. Så vi ser ringen da. Til tross for at jeg har litt body dysmorphia, føler jeg meg ganske bein, så er jeg veldig fornøyd med progresjonen i denne bulken her, så veldig, det går veldig bra, men Vet du, dere skal få se post-workout-måltidet mitt også, så avslutter jeg videoen der når vi spiser. Ok, jeg tror de har sånn privat samtale her inne, så vi bare barger inn. Har dere sånn privat samtale? Kan jeg... Nei! Denne skulle jeg ha, så heller jeg melk oppi den. Ikke være sånn tulling som meg, ok? Jeg er bare sliten fordi jeg har trent. Kan du ta det, altså, eller se hvordan det går nå? Kom an. 350. Sånn. Du vil jo bare, du må ha nok for triset, for blod, for alle de tingene. Men det må ikke være bra nok for å se sånn. Det skal være 150 gram. Oi. Sånn. Perfekt. Grunnen for at jeg liker å spise dette etter trening, fordi at det er protein, det vil du ha etter trening. Og så er det litt raske karbohydrater, for fylt opp glykogenlagrene. Det er ikke nødvendig, men jeg er veldig sulten etter trening, så det er genialt for meg å ha litt raske carbs, protein, som er enkelt å få ned rett etter trening, og jeg bulker jo sånn, det er derfor jeg har 150 gram, altså dere ser jo hvor mye dette her er. Igjen, bruker melk for at proteinshaken smaker bedre, og det er mer kalorier. Heller du bare oppi sånn. Og jeg synes melken smaker mye bedre. Altså, når du blander proteinpulver i, for da blir det sånn vaniljesmak på melken. Men, da var i hvert fall det hele økten og videoen i dag. Håper dere likte den. Igjen, som jeg sa forrige gang, kommenter hva dere vil se mer av, eventuelt forslag til videoer. Liker dere at videoen skal være sånn helt raw, eller vil dere ha litt mer edits, litt kortere, mer fast-paced videoer? Hva vil dere ha? Jeg lager content for dere, så jeg vil at dere skal være fornøyde. Så bare kommenter hva dere vil se mer av, så gleder jeg meg til neste video. For dette her, altså, det er så mye gøyere å filme YouTube-videoer nå, det er mye bedre. Så dette her er en game-changer, så tusen takk for all hjelpen, Yuki. Det setter jeg veldig stor pris på. Så om dere liker videoen, kommenter og abonner. Så snakkes vi i neste video.